President, når de andre partiene, i alle fall når Høyre ikke har kastet seg med Fremskrittspartiet i denne sammenhengen, jo ikke det fordi vi vil gi uttrykk for noen manglende interesse for ytringsfrihet. Men det altså ikke det denne høringssaken dreier seg om. Det denne høringssaken dreier seg om rammene for beskyttelsen av åndsverk, altså opphavsrettslige tilrettelegginger. Og den debatten som Fremskrittspartiet ønsker å trekke opp i og for seg interessant. Det viktig å avveie grensene for både ytringsfrihet og for kanskje i denne sammenheng minst like viktig hva som skal være det rettslige grunnlaget for å gå inn i kontrollfunksjoner som man da ønsker å gjøre for å verne opphavsretten. Men det blir en litt meningsløs diskusjon når vi altså ikke har det som utgangspunktet i saken, nemlig spørsmålet om opphavsrett, og den avveining som man må gjøre mot det. Jeg tror vi kan få interessante diskusjoner rundt dette når saken kommer fra regjeringen. Jeg vil jo benytte den anledningen som dette gir til også å peke på viktigheten av at det skal si de juridiske rammene som i dag gjelder i forhold til både ytringsfriheten som sådan, men også i forhold til den rettslige beskyttelse som ligger i innsyn på forskjellige måter, at det blir både dokumentert og i det dokumentet som kommer, og det forventer jeg at det gjør, men også at vi da det må jo være, i de samme rammer som gjelder i den digitale verden, som i den, skal vi kalle det, analoge. Og den samme type rettssikkerhet som gjelder der. Og jeg har vel ikke noen spesiell grunn til å tro at ikke regjeringen også vil legge det til grunn. Så jeg ser frem til en god debatt når vi har et grunnlag for å ta den. Å ha en åpen debatt om ytringsfrihet i sin alminnelighet, det kunne vi sikkert også hatt, men da kunne man jo kanskje reise en interpellasjon eller noe sånt nå. I denne sammenheng det koblet opp mot et høringsutkast til en konkret lov. Da blir det meningsløst å diskutere det uten å forholde seg til det som den lovens formål.